Yes, da er det mandag igjen. Eller ikke bo. Nei, mandag. Mandag, aldri gøy. Så, ja, som du ser, jeg hjemme igjen etter å ha vært på jobb. Det faktisk blitt litt igjen ut på kvelden. Det har ikke skjedd helt det store i dag. Jeg var sliten, kom hjem, spiste opp pannekakene fra i går. Det var middagen min. Det var pannekakerester. Det er like godt dagen etter. Og så tenkte jeg at jeg har nødt til å få rydda litt hjemme. Jeg vet ikke om dere ja, dere andre er sikkert flinkere enn meg, men kan du se hva jeg har stående? Altfor mye tomgods. Jeg skulle jo ha panta for lenge siden. Masse, masse tomflasker. Så da blir det å få dette her på butikken og få det panta vekk, for det kan ikke stå. Jeg er bare rot. Rot, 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 rot. Så da stapper de poser og kommer seg av gårde. Flaskene panta, ute av syne, ute av sinn. Jeg sitter og lurer på, kanskje jeg skulle fått meg et kamerafeste til å ha her i bilen? Så kunne jeg ha vlogga litt mens jeg kjører, for jeg kan jo ikke filme og kjøre samtidig. Jeg kan jo ikke holde i kamera. Det er jo like farlig som å sitte og trykke på mobiltelefon, og det skjer jo ikke. Så jeg kanskje må gå og surfe nettet etter det etterpå, se om jeg finner noe kamerafeste i front og ute, så kanskje dere kan være med og se. Både den veien, og kanskje av og til på meg. Så vi kan prøve da. Skal vi holde i kameraet som rygger? Skal vi se om vi finner. Her må jeg stoppe. Jeg kan ikke filme mens jeg kjører. Det går ikke. Jeg husker ikke forresten. Har jeg vist dere de kule lydene bilen lager når jeg stopper den også? Skal vi se. Her er bryteren. Svosj. Så får jeg beskjed om hvor mye strøm og bensin jeg har brukt på den siste kjøringen min. Så da må vi plugge i bilen, og så må vi komme oss inn. Skal vi se. Regner det ute nå? Nei, kanskje akkurat litt der. Skal vi se. Ja. Litt grann smådrypp. Der, åpner ladeluka. Og så, opp, har vi ledning her på veggen. Dere ser absolutt ingen verdens ting. Det er helt bekmørkt. Det var bilen som ga beskjed om at nå har den fått strøm. Så da
skal jeg komme meg inn. Yes, da jeg inne igjen. Det blitt litt sent. Jeg sitter og ser litt på Storm Lars som har stream. Men ja, panting. Litt flaut om jorda. 55 kroner hadde jeg tomgods. Litt flaut å komme her med tre stappfulle bæreposer med flasker, men det I hvert fall borte. Ut av syne, ut av sinn. Så jeg skal sitte her nå og se litt videre på streamen til Storm Lars, og så skal jeg gå og legge meg ganske snart. Beklager at dette her var nok en litt sånn kort og kjedelig dag, men det er sånn her å ha kort og kjedelige dager. Det noen av de innimellom også, så da prøver vi igjen I morgen. Så, ja, nei, det var det jeg skulle si. Men kjempelott, da får dere ha en god... Natt, og så ses vi I morgen. Ha det bra!